Da har jeg lokalisert en fisk. En aktiv vakende ørret. Jeg er litt av og på, men kommer opp og snapper. Jeg tror det er døgnfluer. Der var han opp igjen. Skal prøve å snikke meg litt nedstrøms og så kaste på han. Jeg skjelver så jævlig. Helt i munnen, Vika. Liten klinkhemme. Jeg tror det er størrelse 16. Se på den fargen. Første tørrflueørreten. Jeg var i samme elv og fisket i går, og da hadde jeg en litt grann mindre enn på. Men rett ved hoven så glapp den. Det var en deilig liten revansj i dag.